Teknologi gir uendelige muligheter, men hvordan utnytter de mulighetene som dukker opp når du ønsker ny teknologi velkommen i virksomheten din? Ken Roar Riis, daglig leder i Sky Solutions. Hvordan mener du den moderne lederen bør bruke teknologi for å forbedre og innovere sin virksomhet? Jeg tenker at den moderne lederen må sørge for å endre hele måten man tenker bedriften på, ja. At man forandrer, tenker på logistikk og hvordan man skal integrere ting og sånt noe, så skal man ikke lenger kjøre IT som et prosjekt, som et IT-prosjekt, men man skal endre det til business technology, altså man skal bruke det som et hjelpeverktøy for å oppnå de mulighetene som ligger på toppen. Fordi IT har blitt en såpass stor del av virksomheten, en strategisk beslutning? Ja, det har blitt en del av strategien. Nå skal man bruke det som støtteverktøy for å effektivisere og optimalisere og få ut svar som man ikke lenger fikk, fordi man kan koble sammen på toppen og ikke lenger nå kjøre rene IT-prosjekt hvor IT er fokus. Det er veldig spennende hvordan dette har endret seg. Hvordan mener du man bør sette i gang? For det er jo litt av en omstilling. Ja, det er en stor omstilling. Altså må man finne, man har alltid noe i en bedrift som man er skikkelig dårlig på, eller som man vet er en sånn vond ting. Der hvor man vet at man har lavthengende frukt, der man vet man raskt kan komme og få en gevinst, der tror jeg at man skal starte. Hvem tenker du at bør være delaktig i en slik transformasjon? Ja, det må være hele bedriften. Hele bedriften må ha forståelse for at vi må endre oss og være med det skiftet som nå går fremover. Så det må være fra toppleder og helt ned på gulvet, hvis det er lov å si det. Hva tenker du når jeg sier at en undersøkelse gjort av Carers Future tidligere år viser at måten vi jobber på nå, eller at mange bedriftsledere mener at måten vi jobber på nå er gammeldags allerede om få år? Jeg tror det er helt riktig. Jeg tror det at vi er alt for sent ute, at vi må nå starte den digitaliseringsverden, og så må vi begynne å ta i bruk ny teknologi. For det er skiftet på toppen, det er sikkert kanskje 15-20-30% av det vi skal gjøre som er på ny teknologi. Alt det andre handler om å strukturere og ha kontroll på de gamle dataene og gjøre de tilgjengelige. Og så vil gevinstene være ekstreme. Kjempespennende tid, så det er egentlig nødvendigvis ikke så innmari mye som må til. Mye har du gjort før, men kanskje bare på en litt annen måte. På en litt annen måte, fordi at mulighetene ligger nå at man kan enklere koble sammen forskjellige datakilder og så få gevinst ut av det. Før så var det store, tunge prosjekter. I dag bør ikke det nødvendigvis være tunge prosjekter, og derfor så tror jeg mange er skremt fordi man ikke helt vet. Tror kanskje det er mye enklere å starte enn man tror. Det er egentlig bare å sette i gang. Det er rett og slett bare å sette i gang. Spennende tider i vente. Tusen takk for at du kunne komme. Takk skal du ha.